Hei og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Pia, og det er mandag, og i dag så skal vi lage mat som vanlig. I dag så skal det handle om disse formene. Hvis dere har sett innkjøpsvideoene fra Dollar Store som jeg og Guro har lagt ut kanskje de siste månedene, så har dere hørt oss snakke om disse. De er da kjøpt på Dollar Store. Vi kjøpte først to, og så kom vi på at vi er som regel fire som skal spise middag når vi er voksne, så vi bør ha to til. Mikkel kommer også til å få sin egen etter hvert, men foreløpig så har vi kjøpt fire. De er så utrolig fine. Dollar Store har et sånt helt sett av disse brune formetype tingene, som er utrolig, utrolig fine. De har dem i masse forskjellige størrelser. De har i mugger, det er ildfaste former. Jeg tror også det var tallerkener, hvis ikke jeg tar helt feil. Og i dag så skal vi bruke dem til å lage en forrett, en hovedrett og en dessert. Vi skal starte med forretten selvfølgelig, og da kunne vi ikke lage noe annet enn grunnen til hvorfor vi falt for dem i første gang, og det er reker i hvitløk. Vi har lagd varianter av reker i hvitløk før, men vi gjør igjen vi, fordi at så fort vi så de formene her, vi så dem når vi var på Dollar Store i Arendal sammen med mamma. Og det første mamma sa var bare gambas pil pil, som er det det het i Spania, som var der jeg og Guro smakte første gangen og bare falt pladask. Da trenger du stampin' eller tigeregne eller hva man har lyst til å kalle det. Vi har kjøpt en pakke på 150 gram til 50 kroner på bunnpris. Siden dette er en forrett, så trenger du jo ikke all verdens av reker per porsjon. Vi skal også ha en halv kopp olje per form, fordi det må være en del olje i formen. Når det gjelder hvitløken, så må dere nesten velge utifra hva dere liker best. Jeg har kuttet opp 3 fedd med hvitløk per porsjon, altså per form, og da har jeg skjært dem i skiver. I favorittkutteren min så har jeg en rød chili, så vi skal cirka ha en halv rød chili i hver porsjon. Vi skal også ha litt vårløk etter at den er stekt. Og så er det veldig greit med et rundstykke så du kan duppe i olja. Starte med olja i bunnen av formen. Jeg puttet 6 scampi i hver form. De er ganske store, men da har jeg også 6 stykker igjen, så en pakke på 150 gram hadde holdt til 3 forretter, hvis du tar likt antall som vi har tatt. Er det hvitløken sin tur? Ja, Guro har vel nesten behersket oss litt når det gjelder hvitløk. Vi kunne fort hatt mer. Så litt chili. Nå skal de inn i ovnen. Vi tenker kanskje 15-20 minutter, men jeg sier det fra etterpå hvor lenge de har stått inne. De sto inn i ovnen et sted mellom 15 og 20 minutter, kanskje sånn 18-ish. Se an det litt på ovnen din. Nå rett før servering så har vi skjært opp rundstykket, hatt et par skiver ved siden av. Så hadde jeg over litt vårløk, og så strødde jeg på litt hot everyday mix, som er noe jeg har helt dillet på for tida. Og nå må vi smake igjen. Det er også fryktelig varmt. Så man må være litt forsiktig. Det er jo bare så sykt godt. Og så kan man da bruke de skivene med rundstykket til å dyppe i olja og få med litt chili og stash. Så fort mamma ser denne videoen her, så kommer hun til å bli litt småfornærmet, fordi hun ble invitert nå i filmen. Men vi får lage det her til mamma en annen gang, for det her tror jeg hun hadde likt veldig, veldig godt. Så da gir jeg formen videre til Guro, og så skal hun vise dere hovedretten vi har lagd i formene. Vi skal nå lage hovedrettdelen av denne videoen, hvor vi skal bruke de brune formene fra Dollar Store. I dag så skal vi lage en slags shepherd's pie. Den er også litt inspirert av det at Mikkel er veldig glad i denne type retter. Jeg lagde en grønnsakssuppe med lammekjøttdeig for litt siden, og han bare gomlet det ned. Og vi bare sånn, ja vel, da må vi jo lage noe mer han forhåpentligvis liker. Så vi skal lage en kjøttdeig og grønnsaksblanding med lammekjøttdeig. Og så skal vi putte det i formen, ha potetstapp over, litt rann ost, og så skal vi gratinere det i ovnen. Det du trenger, det er 3 stenger med stangselleri, 4 små gulrøtter, 1 medium stor løk, og en 8 champignon som er kuttet i ganske små biter alt sammen. En pakke med lammekjøttdeig, litt hvitløk og litt mel. Vi skal også ha krydder og litt kraft og sånne ting, men det kommer vi tilbake til når vi har fått gjort ferdig det her. Vi har 8 poteter som står og koker her ved siden av meg. Den er delt i 4, og så har vi kokt dem i 15 minutter.
eller snart kokt dem i 15 minutter. De skal jo da gjøres om til potetmosen. I kjelen her så har jeg smeltet nå 2 spiseskjeer smør, og skal nå brune kjøttdeigen. Den trenger ikke å være helt gjennomstekt før vi tar opp grønnsakene, men jeg har lyst til å steke det litt for seg selv først. Kjøttdeigen har fått stekt litt, nå har jeg oppi alt av grønnsaker på en gang. Så rører jeg det godt inn, og nå skal det her få lov til å steke i 10 minutter. Mens jeg rører litt sånn her og der. Grønnsakene og kjøttet har fått 10 minutter, og nå skal vi gå videre til litt krydder og hvitløk. Jeg har 1 spiseskje med knust hvitløk, og så en god teskje med løkpulver, en god teskje med hvitløkspulver, en halv teskje med sitronpepper, 1 teskje med paprikapulver, og til slutt 2 teskjer med rosmarin. Så rører vi det her sammen, og lar det få lov til å steke seg sammen i et par minutter. Nå har jeg oppi ca. 2 spiseskjeer med mel, og så rører jeg inn det. Og så skal det også få da et halvt minutt, så ikke det er noe melsmak igjen her. Målet er nødvendigvis ikke at det skal være flytende under potetstappen. Nå tar jeg 1 spiseskje med oksefond, og rører inn det. Hvis du har lammefond, så er jo det også veldig fint å bruke, siden vi hadde lammekjøtt der da. 1 spiseskje til, rører inn. Tar jeg ca. 1 dl med vann, rører rundt. Tar jeg 1 dl til. Og så lar jeg det her koke nå i 10 minutter. Men jeg setter også ned styrken på kjelen litt. Og så lar vi det her stå i 10 minutter. Og etter 10 minutter så er vi klare til å fylle formene. Mens det på ovnen får lov til å stå og godgjøre seg, så skal jeg lage potetstappa. Jeg har potetene i en bolle. Oppi der så har jeg 1 spiseskje med smør. Og så bare begynner jeg å mose. Altså en skvulp med melk. Når man lager potetstappe så er det jo veldig vanskelig å ta ut fuktigheten av potetstappa hvis den blir for bløt, så vi må bare ta litt og litt. Jeg har oppi en klype salt og litt pepper. Tar jeg opp litt mer smør. Da er potetstappa klar. Da er det på tide å fylle formene. Hvis ikke du har en sånn liten form som det her som vi har fra Dollar Store, så kan man selvfølgelig bruke ildfaste former av andre slag. Når vi har fylt formene, så er det inn i ovnen på 200 grader. Vi skal ha det her til middag, så jeg har fått smakt på det før vi skal spise middagen. Så når vi kommer tilbake for å filme siste oppskriften vi skal lage i sånne former, så sier vi fra hva vi syns, men vi har smakt på blandingen og navn. Så nå fyller vi opp den, og så gjør vi det klart til ovnen. Tar en stor sleiv med kjøttfylle. Cirka en halv sleiv til. Vi dropper det å ha ost oppå, så vi legger bare potetstappet. Og det er ikke så nøye om det her blir lagt sånn fint og sånn. Vi setter det inn i ovnen på 200 grader. Akkurat hvor lenge det vet vi ikke enda, men det skriver Pia på skjermen, så får dere vite det. Det er tid for tredje og siste oppskriften vi skal lage i disse ildfaste formene fra Dollar Store. Dette er da dessert, og siden det er sommer og sol, så hadde vi lyst til å lage noe med fersken. Og det vi kom opp med da er en sånn fersken crumble ting. Smuldrepai heter det. Jeg har kuttet opp 6 fersken i ganske store biter, og så skal vi også lage en sånn smuldrepai topping som jeg skal lage litt i foodprosessoren, men også litt utenfor. Og til å lage den så trenger du 100 gram mel, 100 gram smør, 50 gram havregryn, og så trenger man 100 gram brunt sukker. Det her har jeg laget selv. Jeg lagde en TikTok på det, pluss at jeg lagde det i vloggen. I kjøkkenmaskina så har vi smør og mel, og det skal kjøres sammen. Dette innbiller jeg meg at det hadde tatt veldig lang tid hvis jeg skulle gjort det for hun, det er derfor vi bruker kjøkkenmaskinen. Nå tar jeg det jeg nettopp blandet sammen i kjøkkenmaskinen og har det oppi bollen. Dette er en veldig liten bolle, så jeg er litt sånn spent på hvordan det her kommer til å gå. Da rører jeg det sammen. Jeg tar også oppi havregrynen. Da er det bare til å jobbe det her. Oi, sant. Litt søl. Sånn er det når man tar en alt for liten bolle. Kanskje jeg også må gå inn og bruke hendene litt. Dette er første gang jeg har laget noe sånt, så jeg vet ikke hvordan konsistensen skal være. Jeg vet ikke hvordan det egentlig skal se ut, så det her blir jo spennende. Det første jeg gjør er at jeg tar ca. en spiseskje med brunt sukker, og så blander jeg det sammen med fersken, og så skal vi fylle formen med fersken. Vil jeg jo tro at man bare tar, for den her sitter jo ganske godt sammen, men at man liksom smuldrer sånn da. Jeg legger det ikke som et helt lokk, men passer på at jeg har dekt over hele her da. Når den her er klar, så skal den inn i ovnen på 200 grader i 20-30 minutter. I dag får jeg bare være med på moroa, føler jeg. Jeg kommer inn sånn på slutten og skal smake på ting. Jeg filmer en annen video der jeg har gjort det samme. Smuldrepaien sto i ovnen i 25 minutter. Ser og lukter veldig fint ut. Først hadde vi også... Lukter det fint? Ja, ja. Det ser fint og lukter fint. Så
sånn er det bare. Vi hadde også lyst til å snakke litt om denne lammegryta som vi lagde som oppskrift nummer to I den videoen her. Eller som vi har gitt navnet til Mikkels middagsform, fordi Mikkel elsket han. Han gomlet den I seg, han syntes den var veldig, veldig god, og det gjorde vi andre også. Ja. Mamma ikke så kjempeglad I kokte gulrøtter, så hun syntes det ble litt mye gulrot. Helt fair, men det ble faktisk veldig, veldig godt. Absolutt. Så den vi fornøyde med. Men nå skal vi smake på denne smuldrepaien. Jeg må ha den oppe her, for den fortsatt veldig varm. Noen som sa, her må vi blåse deluxe, skur, ellers så kommer vi til å brenne av oss hele... Tunga. Brissel og bæregrå. Det varm. Men bok. Jeg vet ikke om jeg noen gang har smakt stekt fersken, men det her var nydelig. Det var veldig, veldig godt. Jeg synes det gjorde seg veldig godt med brun sukker I stedet for hvitt sukker. Mm-hmm. Og kanskje litt is ved siden av her, som vi skal servere dem etterpå. Kommer til å bli fantastisk godt. Give me five. Det var da tre forskjellige retter I formene fra Dollar Store. Tusen takk for at dere så på. Legg igjen en kommentar og fortell oss hva dere hadde laget I dem. Kanskje vi kan teste noe annet en annen gang. Ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det!